Hei, hei! Da er jeg live igjen. Og i dag er jeg så heldig at jeg skal ha med meg Heidi Irene Solberg. Jeg har vært så heldig å få møte henne noen ganger. Og vi var i USA i dag. Så jeg gleder meg veldig til å snakke med henne i dag. Skal vi se om vi klarer å få henne på. Spennende. Der var jeg med. Hei. Hei. Så hyggelig. Jeg hadde ikke kikket meg i speilet før. Ja. Nei, du ser fin ut som alltid. Takk i like måte. Det var koselig å se deg igjen. Jo, takk det samme. Jeg så jo deg i Oslo sist. Ja, den siden det nå. Ja, og så var vi i USA i lag. Det var vi. Det var veldig kjekt. Ja, det var helt fantastisk. Det er så gøy når man reiser på sånne turer, for man blir kjent med folk på en helt annen måte. Ja, absolutt. Så det er helt, ja, det er veldig fint. Ja, det er kjekt. Men du, kan ikke du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg er, altså, jeg er sykepleier, og jeg er 56 år, og det høres, altså, det føles helt forskrekkelig. Vi snakket om det i går, at jeg var på Interrail for 38 år siden. Ja, da var jeg født. Ja, ikke sant? Men det er en sånn crazy, uvirkelig følelse. Ja. Jeg har to barn som jeg har klemt ut selv, og hun yngste, hun er ganske syk, og det har hun vært i veldig mange år. Jeg har alltid vært opptatt av helse, men etter at hun ble syk da, for 6 år siden, så ble jeg liksom hele tiden på leit etter noe som kunne hjelpe hun. Jeg visste ikke hva som feilte da. Hun hadde mye smerter. Hun ble bare liggende på sofaen. Hun var ikke på skolen. Hun har ikke vært på skolen egentlig på 6 år. Og hun er 18 år nå. Så det har vært en kamp. Og i det her så var jeg på søken etter noe som kan hjelpe for helsevesenet. Jeg klarte ikke å finne ut hva som feilte, eller klarte ikke å hjelpe, eller noen ting. Immunforsvaret hennes var helt forferdelig. Hun var allergisk mot så mye forskjellig mat. Vi har vært overalt for å få hjelp til hun. Vi har vært i USA, vi har vært hos spesialister i nevrologi, hos spesialister på liksom allergier. Vi har gått på Balder-klinikken i Oslo, ganske mye til privat lege der, og sånne ting er jo ganske dyrt. Og han, legen på Balder-klinikken, han var jo faktisk inne på det, fordi han lurte på om hun hadde noen mikrober. Så han sjekket, liksom, vi sendte inn avføringsprøver, og de sjekket det. Og så han følte at det var noe som på en måte spiste opp hun fra innsida. Da. Men uansett, før vi fant ut av hva som egentlig feilte, så kom jeg over frønæringen. Da var det en kjempesøt dame som skrev noe hyggelig på min Instagram. Og så tenkte jeg, oi, så koselig det var. Og så visste jeg jo ikke hvem hun var. Men vi driver litt med det samme da. Da driver hun utdannet seg til hudpleier, og jeg er jo kosmetisk sykepleier. Så vi var liksom litt i samme bransje. Og så begynte jeg å liksom kikke litt, og så presenterte hun den der frønæringen. Og så tenkte jeg, just det var jo litt interessant. Jeg er jo opptatt av kraften i planter. Vi har brukt allerede masse eteriske oljer. Og jeg synes jo det er veldig bra også, så det er ikke noe at det ikke er bra, men vi var liksom ikke i mål med Amelia da. Og så ble jeg nysgjerrig, så tenkte jeg, ok, det her må jeg bare prøve, det her må jeg teste. Så jeg startet egentlig med frønæringen for å se om hun kunne få litt mer energi, om vi kunne få opp immunforsvaret hennes. Fordi kraften i planta er stor, og kraften i frøene enda større, det vet vi jo. Så jeg tenkte at ja, kanskje det her faktisk kan få opp immunsystemet hennes, for det var også veldig vanskelig for hun å få i seg nok mat. Hun spiste masse kosttilskudd i samråd med leger da, så var det mye tilskudd i livet hennes. Og så startet vi da med frønæringen for 2 år siden, sånn omtrent akkurat. Og helt tilfeldig så skulle vi ta blodprøver etter en par, jeg tror det var 6 uker, som vi skulle uansett liksom til Balder-klinikken og ta nye prøver, for hun ble fulgt opp veldig tett på grunn av så ekstreme allergiprøver, og ingen som skjønt hvorfor hun hadde så ekstreme allergiverdier, både på masse forskjellige matvarer og på alt, liksom flyr i lufta og går på 4 ben, liksom. Og når vi da fikk tilbake de prøvene, så var
nesten all matallergien bort. Eneste hun var allergisk imot var melk. Ja. Og det var sånn, hæ? Hun har vært allergisk mot det i så, altså mot nøtter, mot soja, mot havre, mot vetemel, mot skalddyr, altså you name it. Siden hun var ganske lita, og så var hun bra en periode, og så ble det verre igjen. Så, men så plutselig var det bort. Ja. Og da var jeg sånn, hæ? Hva som har skjedd liksom? Og så, si han, så spurte jeg, sånn, det her kan jo ikke være riktig blodprøve, når vi må jo få vekslet prøvene. Ja. Og da spurte han legen, hva er det dere har gjort forskjellig? Så, men det spurte, snakket jeg jo med dem siste jeg var her, at hun skulle begynne med frønæring. Nigella sa at det var, og han var sånn, ja, det frøet er jo helt fantastisk, for han var veldig, veldig, altså han har kunnskap om frø da, han har kunnskap om det frø spesielt, så det brukte han selv. Så han ble sånn, ja, lamslått egentlig. Ja. Så det var egentlig der det startet, og da når jeg så hvilken effekt det hadde på huset, var det sånn, oh my god. Jeg skal ikke si at hun ble frisk, for det er jeg ikke. Det, da lyger jeg. Men hun vet jo hva som feiler, da. Det blir man ikke frisk av uten å få, altså, uten andre hjelpemidler. Hun har borreliose og koinfeksjon etter borreliose, og har hatt det i 10 år. Mm. Så det tar lang tid før hun blir frisk, og hun har gått på antibiotika, hun går på urtemedisiner, og hun går på ja, mye forskjellig. Vi prøver alt for å få hun friskere. Mm. Frønæringa, det sier hun selv, da, for hun liker det ikke. Hun synes ikke det smaker godt. Hun er ganske sær i matveien. Man blir den man er allergisk mot mat i veldig mange år, og ikke egentlig redd for å spise. Så, men hun sier jo det at når hun glemmer frønæringen noen dager, da kjenner hun at hun blir dårligere. Mm. Så hun tar det, selv om hun ikke liker smaken på det. Hun tar til og med core, og den synes hun er helt grusom. Mm. Men altså, etter et halvt år så hadde hun ikke kvisa heller. Ja. Og da var jo 16 og hadde ganske mye kviser i panna. Det er nesten flaut å si når man er kosmetisk sykepleier, men hun bare ville jo ikke ha behandling heller her i klinikken. Jeg fikk jo ikke bort da. Nei. Jeg fikk jo ikke bort med kvisene hennes heller før hun begynte med frøene. Altså, det er liksom, det har vært et helt, altså det har vært helt fantastisk, rett og slett. Mm. Og for min egen del, jeg har jo fibromyalgi, og har kroniske betennelser i kroppen, spesielt skuldrene og håndleddene. Mm. Og oh my god, jeg har jo ikke penger. Ja. Ja. Altså det er sånn, går det an? Går det an å bli kvitt den betennelsen? Ja. Ja, det er jo bare helt fantastisk. Det er det altså. Så ja. For min del, så jeg har fått et nytt liv, for jeg kan egentlig bare jobbe så mye jeg vil omtrent. Så lenge altså når skuldrene og armene holder, så kan jeg liksom bare stå på. Mm. Og så føler jeg jo også at det har løftet oss mentalt, da, fordi at når du blir bedre fysisk form, så blir du bedre mentalt også. Mm. Og selv om det har vært knallhardt med Amelia, og knallhardt med det vi har stått i med hun, så har vi liksom allikevel på en måte ja, håndtert det, da, fordi vi kroppen føles sterkere, og da blir alt sterkere, liksom. Mm. Så, ja. Så jeg bare elsker frønæringen. Jeg tar det hver dag, og i 2 måneder så tok jeg også, altså frønæring er jo så mange ting. Ja. Og som med den kunnskapen jeg har om mat og hvordan tarmene våre virker, så burde det her ha vært det første jeg gjorde, men det var det siste jeg prøvde, og det var pure det melkesyrebakteriene, altså bakterier for tarmen og mat til de bakteriene. Det var det siste jeg testet. Ja. Og det testet jeg randomly, eller jeg gjorde det egentlig i 2 måneder i strekk hver dag. Så laget jeg meg en sånn drikk hvor jeg blandet det med vann sammen med core i en sånn plastflaske. Mm. Og drakk det når jeg var på jobb. Og jeg har ikke tålt melkeprodukt siden Amelia ble syk, fordi magen vår er veldig psykisk. Magen vår har en hjerne, magen vår blir psykisk syk hvis vi blir sliten i hodet. Mm. Så jeg har rett og slett ikke kunnet spist ost, eller hatt smør på skiva, eller noe som har inneholdt melk på 6 år. Hver gang jeg har prøvd, så har jeg hatt så store smerter at jeg lurer på om egentlig, er det blindtarmbetennelse, liksom? Og at jeg får feil plass i magen da. Ja. Men helt ekstreme smerter. Og så etter å ha brukt Pure i 2 måneder,
så testet jeg bare fordi at jeg hadde så lyst på en sjokoladebit, og så har jeg smertestillende liggende, som kjempesterk og som virker. Så tenkte jeg, shit heller. Det er jul, jeg tar en. Ja. Jeg tar en smertestillende, jeg skal jo ingenting i morgen. Så fikk jeg ikke vondt i magen. Ja. Og så prøvde jeg litt til. Og så fikk jeg ikke vondt i magen. Og så prøvde jeg mer. Og nå spiser jeg ost. Jeg spiser smør. Altså jeg trenger ikke å tenke på hva jeg skal spise. Jeg trenger ikke å tenke på hva inneholder her. Er det smør i sausen? Er det fløte? Er det, skjønner du? Og så deilig det. Åh, vet du, at det er et helt nytt liv. Jeg kan dra besøk til folk uten å være uvanskelige. Da, nei, det er jo bare helt fantastisk. Og med alt vi vet i dag, ikke sant? Om tarmen, og at det er der immunforsvaret ikke, så er jo egentlig alt bare veldig logisk. Det er så logisk, og det gir så mening. Og det er litt sånn, jeg er jo alltid, eller bestandig, vært masse forkjølet på vinteren og sånt, fordi jeg har, siden jeg var lite, så har det vært det. Legene sier at jeg har sånn kuldeastma. Og hvem er det som bader ut i 18 minusgrader og ikke blir syk? Altså, jeg har så sterkt immunforsvar nå, skal jeg banke i bordet når jeg sier det. Ja. Plutselig så får man et virus, og da er jo kroppen litt å slåss med uansett. Men det, altså, jeg føler meg så sterk i kroppen, selv når jeg fikk covid og ble dårlig av det, så var jeg liksom dårlig i 3-4 dager, så var jeg ferdig. Mm. Det føles som at kroppen er så styrka generelt av det. Ja. Mm. Det føler jeg også. Jeg har hatt covid 2 ganger, og jeg takler det veldig fint. Ja. Og jeg er jo egentlig risikopasient også. Ja, du er jo det. Mm. Men ja, nei, det, jeg takler det veldig fint. Og det med humøret, det merker jeg også veldig godt. Ja. Jeg husker ikke sist jeg hadde en dårlig dag. Ja, ikke sant? Og denne vinteren, jeg vet ikke om det er på grunn av D-vitaminene, for nå har jeg tatt D-vitamin nesten hver dag siden september. Ja. Denne vinteren har vært så utrolig lette. Mm. Men det er så viktig for D-vitaminer. Altså, det er så essensielt for oss, og vi får ikke nok. Vi får egentlig ikke nok på sommeren engang. Da må vi ligge i sola hver dag, og det er jo ingen av oss som gjør. I hvert fall ikke uten solfaktor. Nei, ikke sant? Mm. Og når vi har på solkrem, så sperrer jo vi ute for D-vitamin også. Vi gjør det. Så det der med at kroppen må ha noe for å fungere, det er ikke noe tvil om. Og hvis ikke kroppen får det, så fungerer den dårligere. Og det er sikkert man merker det med en gang. Vi er jo laget for å overleve. Men det brytes ned innantifra. Prosessene i kroppen brytes ned når vi ikke får oss det vi skal. Og så sier det til slutt pang på et eller annet tidspunkt, og så blir man syk. Eller noen da, som vandrer gjennom hele livet og holder seg syk, og som røyker som en skorstein og alt mulig sånt. Men det er flaks og uflaks i grunnen da. Ja. Og jeg tenker at kan vi styrke immunforsvaret vårt, så bør vi gjøre det, fordi at da står vi rustet samme hva som råker oss, da, for vi vet ikke hva vi får. Vi vet ikke hva som kommer av pandemi neste gang, eller? Nei. Så det er noe med å tenke at det vi har i oss, det skal styrke oss og ikke bryte oss ned. Mm. Ja, nei. Og det er jo bare at alt jeg har lært om kosthold og altså, ernæring og helse og altså, det er jo bare så logisk, og når vi får vite at maten vi et ikke er like næringsrik som den var, og vi får i oss alt for lite næring, altså vitaminer, mineraler og alt mulig, så er det ikke noe rart at flere og flere blir syke. Det er ikke, altså. Og tenk på før da, altså hvis man tenker på gammel norsk bondekost, som folk sier, det er det du må spise, da blir det frisk, liksom. Ja. Da må du spise dobbelt så mye som du gjør, fordi maten er mindre. I tillegg til at i gamle dager da, når de levde bondekost og egentlig ikke trengte, ikke gjorde noe annet og var frisk og fin, de jobbet hele dagen med kroppen. De trengte jo dobbelt så mye mat som vi gjør. De fikk jo dobbelt så mange vitaminer som vi gjør. Du trenger ikke dobbelt så mye vitaminer fordi om du trenger mer mat, fordi om du er fysisk aktiv, så trenger du dobbelt så mange vitaminer. Men du trenger nok. Og det fikk de jo mer for, både fordi maten inneholdt mer, og fordi de har spist dobbelt så mye som vi gjør i dag. Og de spiste ut godteri og søppel, de spiste jo ikke sukker, de spiste ikke potetkull, de spiste mat. Mm. Så
I dag så ja, hvis du leder og beveger deg så mye som bondekjæringene gjorde i gamle dager, og spiser like mye og samme mat som de gjør, så er du nesten i mål, men du er ikke helt i mål, fordi kålrot er ikke lenger det samme som en kålrot var for 50 år siden. Nei. Det har forandret seg, dessverre. Vi har brukt opp så mye av ressursene i naturen at det vi dyrker nå, det er litt fattigere. Det er det. Til og med griser, eller til og med dyr da, som blir fôret på gress, legger på seg fortere enn de gjorde før, og det er fordi at det er for lite konjugert linolsyre i gresset. Det er ikke mer av den som heter CLA da. Det er en sånn syre som gjør at man får brenne og lage muskler i stedet for fett. Ja. Det er for lite av den i graset, derfor så blir det for lite av den i fôret, derfor så blir det for lite av den i melka som kommer fra kyrene. Og både kyr og griser legger på seg på en annen måte enn de gjorde før. Det forsker mye på, så det er ikke tull. Det er liksom ikke noe vi bare sier. Nei. Men altså, folk må jo velge selv. Prøv det. Så jeg tenker, jeg bare sånn, sier bare prøv det og se om du liksom merker noe. Hvis ikke du merker noe, nei, så merker du noe. Men jeg tenker at selv om jeg ikke hadde merket noe, så ville jeg styrke for eksempel hjertekarhelsa da. Ja, for det med forebygging er jo også veldig viktig. Ja, altså, jeg er jo sykepleier, og tenker at forebygging får jo alt for lite fokus i helsevesenet, og det er jo ikke før folk er syke at de søker hjelp, det er jo ikke før folk det er jo ikke før de klapper sammen, at de begynner å tenke på hva de skal ha i seg. Og jeg må jo dessverre innrømme at jeg var sånn, og jeg tenkte ut på hva jeg spiste før jeg selv klappet sammen med helsa mi, og når jeg fikk fibromyalgi, og tok jo lang tid før jeg skjønte at det var det jeg hadde, men jeg brydde meg ut så mye om hva jeg spiste før det. Nei. Jeg trodde jeg var sunn da, for jeg kjøpte jo veldig mye grønnsaker. Jeg kastet jo nesten like mye som jeg kjøpt. Ja. Det er ikke hva jeg skal gjøre med dem. Ja. Ja. Så det er noe med å kanskje ta et tak før man blir syk, da. Og det har vi kanskje fått litt mer fokus på de siste par-tre årene med pandemien, at det er lurt å ha godt immunforsvar. Ja. Og så er det billigere å forebygge også. Mye billigere. Oh my god. Altså tenk, ok, det koster litt med kosttilskudd. Det er mye dyrere å bli syk. Det er mye dyrere å bli sykemeldt. Det er mye dyrere å bli ufør. Det er mye dyrere å gå til behandling, til behandling, til behandling. Og kanskje ikke få noe hjelp engang. Jeg lover, det er så dyrt det. Så, det er det. Ja, det er billigere å forebygge. Ja. Nei, men det er jo kjempefint å høre, ja, både du og datteren din. Hvor god effekt dere har hatt av dine næringer. Vi har hatt veldig god effekt av den, og jeg har jo mange i min familie som bruker det, og mange venner og folk, så det er jo, altså jeg er ikke et sekund i tvil om at det er bra for oss, fordi folk som jeg kjenner da, får jo bedring på mange forskjellige tilstander. Og det er jo at frønæringen er jo en mirakelkur, men når kroppen får det den trenger, for å gjøre reparasjonsarbeidet, så reparerer kroppen seg selv. Men den må ha påfyll, den må ha riktig drivstoff liksom på motoren. Hvis jeg putter bensin på min gamle dieselbil, så vil ikke den gjøre så mest. Nei. Sånn er det med kroppen nå. Altså, vi fungerer jo da i forhold til en bensin- og dieselbil, så kan vi jo fungere på dårlig mat en stund. Men vi fungerer jo ikke optimalt. Nei. Nei. Og så er jo det egentlig litt rart at vi... Ja, tenker service på bilen. Altså, vi pleier kanskje bilen mye mer enn vi pleier vår egen helse. Det er helt sant. En gang i året, hvis man har ny bil, da, så bruker man liksom mange tusen kroner en gang i året for å sjekke at alt er i orden. Når gjorde vi det med oss selv? Ja. Når tenkte vi at er verdt den 500 kroner eller 1000 kroner i måneden? Vi kjøper oss heller noen klær på salg som vi ikke trenger, for når vi har likevel å skape fullt. Altså, jeg vil heller få i meg noe som er sunt, og så bruke opp de gamle klærne her i skapet. Ja. Ja. Det handler jo om prioritering. Ja, det gjør faktisk det, altså. Men da gleder jeg meg til å treffe deg i Neum. Du skal. Ja. Det blir veldig kjekt. Ja, det gleder jeg meg til. Det blir veldig, veldig ordentlig, for det som er så gøy med det vi driver med da, med frønæringen, er at vi får lov å reise på tur og treffe hverandre og lære så nytt. Ja, og disse turene har bare vært så utrolig kjekke. Ja, masse fine folk som møtes. Det er det, så det, man får jo et nytt nettverk, en ny familie, pluss at man lærer så mye, man utvikler seg.
sprenge egne grenser, stå på scenen plutselig, og herregud. Ja, ja, veldig, veldig spennende. Så det gleder jeg meg. Ja. Ja, det blir kjekt. Mm. Nei, men da synes jeg vi har fått snakke om masse. Vi har det, og så i klinikken, så jeg får snart en kunde, så jeg må gå nok til høyre. Ja. Mm. Nei, men tusen takk for praten. Også, takk for praten. Jeg gleder meg til å se. Ja, i mai. Okay. I mai. Ok, ha det. Ha det.